ting. Nei, nå må vi brette opp armene. Nå må vi skjerpe oss. Det var en deilig pynta. Oi, oi, oi. Dere har fått utdelt penn og papir. Det betyr at det er klart for medley-oppgaven. Bandet har satt sammen 5 låter. Og hva er tema i dag, Eirik? Tema i dag er fra hvilken film? Fra hvilken film? Det er gøy. Yes. Så da vil jeg jo at dere skal skrive ned filmen, rett og slett. Dere skal få sjokolade for hvert årstall filmen har gitt ut. Dere har riktig. Oi, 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 oi. Medlin, okay. Den går sånn her. Olsenbanden. Ja, men hva har dere på nummer 1, Tommy? Hva har dere skrevet? Titanic. Titanic, vet du. My Heart Will Go On. Og den dere har gått for da 1990. Vi tror kanskje det 97, men det 98, er det 98? Sånn er det? Det 97. Det 97, jeg trodde ikke vi skulle skrive årstall, det fikk ikke med meg. Sjokolade. Hæ? Hvilket årstall tror du det var? 97. Ja, det blir sjokolade, det. Yes! Ja, fortsett. God stemning her i går. Olsenmannen på nummer 2, det riktig. Har det gått for 98 der også? Ja, men det var fordi at det finnes jo mange Olsenmannen-filmer. Det helt riktig. Ikke sant? Men så jeg var faktisk med på jobben til faren min en gang. Snikskrutt. For han var med på Olsenmannen. Ja, han var med i ganske mange av dem. Ja, og da følte jeg at det var kanskje 98, fordi vi hadde sånn julekort fra at vi var liksom og besøkte Dynamit Harry på en måte da. Ja, ja. Ja, du skal altså bare få snikskryten, så skal du få sjokolade, altså. Oi. Oi. Ja, ja. Den kommer tilbake. Men første kom i 1969, altså. Star is Born, nummer 3, det helt riktig, og den kom ikke i 2020, den kom i 2018. Yes. Så gammel, og så har dere skrevet Kjartan på nummer 4. Ja. Hva svart? Beverly Hills. Det er riktig. 1985? Nei. 1984. Ja, Beverly Hills Cop 1984. Ja, vi går videre. Og da har dere gått for Døden på Oslo S. Det er riktig. Dere har skrevet. Er det mulig? Ja. Englefjes, Dem Boys der, altså. 1990. Det betyr at her er det 1, 2, 3, 4. Og dere, hvor mange skal dere ha? 4 dere også? Vi skal ha 4, vi også. Kan de bestemme? Og dere skal få masse sjokolade, for nå er stillingen 8-6! Yes. Spørsmål fra salen. Jeg mener at du har gitt feil poeng, men jeg hadde 5. Der må jeg nok ta selvkritikk, altså, for det tror jeg dere faktisk har rett i. Dere spurte jo om 4. Men jeg skylder på Lars Andreas. Applaus! Ok! Og så skylder jeg litt på deg, Trond. Hvorfor det? Nei, det er bare fordi Lars Andreas pleier å ha alt riktig, og du pleier på en måte å alltid ha en mindre enn Lars Andreas. Og siden dere ligger